jeg går en tur til Store. Hallo, Jimmy. Dust! Har du lunsjpengene mine i dag, eller? Hæ? Ja, her har du det. Takk. Dust! Faen! Det var ikke kul. Hva sa du nå? Kom hit, bitch! Sånn sier du ikke. Og så husker du lunsjpengene dine i morgen. Dust! Er det noen som kan hjelpe meg? Er det ingen som hører meg? Jeg er Vasmo, og jeg er Konda, og vi er dine allegud foreldre. Er det hørt med meg? Japp. Du er vel i nød, da? Ja, jeg er det med meg, dere. Vi er dine allegud foreldre, vi oppfører alle dine ønsker. Men det er regler, så du kan ikke ønske deg hva du vil. Nei. Ok. Jeg tror jeg feller. Kan jeg som er britt? Ikke mobbe meg igjen. La oss sjekke. Vosmo, har du med staven din? Japp. Har du? Å, ja. Wow! Din har vokst. Et ord. Havregryn. Hallo. Litt oppmerksomhet her. Det er faktisk jeg som trenger hjelp. Ja. Hva var det? At britt skal slutte å mobbe meg. La oss sjekke. Å, funket ikke. La oss sjekke regelboken. Nei! Det står i regelboken at det bare funker ikke. Du må nesten bare prøve med at... Ok, det var dumt. Kan jeg ønske at Victoria og Isabella var forelsket meg? La oss sjekke. Din er bare en tredjedel av det min er. Ja, men forskning viser faktisk at det er en perfekt størrelse. Men din! Ja, forskning! Åh, det funker ingenting! La oss sjekke. Nei! Eller? Liker du filmer? Ja! Vi har jo sånn at hvis du kjøper kjes, så får du 299 kroner i måned. Og du får også 2 flere kinobilletter på tirsdag. Og gjett hva? Det er tirsdag! Det er jo kjempebra! Men hvem skal jeg ta med meg? Hva med hun Victoria? Nei. Hva med Britt? Britt? Ja? Jeg kan spørre deg om det, vet du om hun har lyst til å gå med meg. Det er snille våger ditt, du vinner. Store ord fra en med så liten stav. Mjau! Hallo, Jimmy! Dust! Britt! Vil du være med meg på kino i kveld? Er det 3D? Ja, vi kan se 3D-film hvis du har lyst til det. Ah, ok da. Men du betaler popcorn. Greit.